Norske kysten er trua. Havet vårt blir varmere og surere, og med stadig mer nedbør blir vannet fylt med slam. Plante- og dyrelivet blir presset til bristepunktet. Det er de høye CO2-utslippene som gjør havet surere, og dette truer arter som øyekorall. Surere hav løser nemlig opp kalk, og dette ødelegger husene til skjelldyr og koraller. Og det igjen ødelegger livsgrunnlaget for artene som er avhengige av denne kalken. De norske korallrevene som pleide å yre av liv er nå i ferd med å stilne. Klimaendringer gir mer ekstreme regnskjøll som tar med seg partikler fra land og gir grumsatt hav. Da får ikke tareskogene nok lys og mistrives. Fisken mister hjemmesteder og matfatet sitt. Når klimaendringene forandrer havet, må artene rømme for å finne nye levesteder. Men når fisken beveger seg lenger ut i havet, skaper det problemer for sjøfugl som lomvi. De kan ikke følge etter maten sin, siden de er avhengige av svaberg for å hekke. Norske farvann er allerede av de kaldeste havområdene på kloden. Artene som lever her har ingen sted å dra når temperaturen i havet stiger og miljøet deres endrer seg. Naturen er i endring. Hva skal dyrene, fiskene og plantene gjøre når de ikke lenger kan tilpasse? Hva skjer når havene ikke lenger er kald nok? Naturvernforbundet jobber for å bevare naturen og stoppe klimaendringer.